750.000, jeg hørte 750.000, 750.000. 1 million hørte jeg, 1 million hørte jeg, 1,5 million. 10 millioner. 3 millioner, 10 millioner, 10 millioner, 10 millioner. 10 millioner. 20 millioner hørte jeg, 20 millioner, jeg hørte 20 millioner. 100 millioner, jeg hørte 100 millioner, 100 millioner. 300 millioner, 300 millioner, 300 millioner. 800 millioner. 800 millioner, 800 millioner mener jeg bare her. 1000 millioner, 1000 millioner hørte jeg. 5000 millioner. Hørte jeg 5000 millioner, hørte jeg hørte 5000 millioner, jeg hørte 5000 millioner. 800.000 millioner, jeg hørte 800.000 millioner. 1 milliard millioner, jeg hørte 1 milliard millioner, fantastisk. 100.000 milliarder millioner. Ah! Og der falt øren av, mine damer og herrer, og han er verdensmester. Nordmannen Kåre Bananer er blitt verdensmester i hvor mye man skal høre før ørene faller av. Kåre, kan du komme inn i boksen til meg et øyeblikk? Kåre, Kåre, hører du ikke hva jeg sier, eller? Nei, det er sant, det gjør han selvfølgelig ikke. Vel, vel, da er VM i hvor mye man skal høre før ørene faller av slutt for denne gang. Det er mye som tyder på at dette kommer til å bli en ny olympisk gren, og da stiller jo Norge i så fall sterkt med en mann som Kåre Bananer på laget. Hvis han da ikke lar seg friste av proftilbud fra Italia, der man jo har lire, og derfor kan høre så mye, mye mer før ørene faller av. Over til Oslo.